Ja da, vi stadig på plass, og det fortsatt 15. januar. Og hvis du interessert i bilkjøring, litt sånn tøff bilkjøring, som Formel 1 eller IndyCar, jeg har lært meg et nytt ord i dag, IndyCar, så må du følge med. Om noen få minutter så skal vi følge norske Thomas Ski til USA, og se hvordan han bedriver bilkjøring der. Vi har nemlig skal starte en serie i dag om nordmenn i USA, som enten bor der eller oppholder seg der av ulike grunner, sånn av og til. Nå skal vi til USA og møte Thomas Skie, som har lyst til å bli Formel 1-kjører. Klokken 6 på Fornebu, og Thomas Skie på vei til USA. Vi har også stått ekstra tidlig opp denne morgenen. Det en aeroplan som er 2000 feet above us. You can see him here. It's in blue. Is this kind of the best job you could have as a pilot, going back and forth to America? As a pilot? It's pretty good. Yeah, it's most enjoyable. See, it's quite relaxing, isn't it? There are different things to be gained from different ways of flying airplanes. Some people like doing short flights and being home most evenings. It's different, I have to say, because doing short haul, you're still getting out of bed very early, as you say, when you came back from Norway this morning, it was a very early start. The night flights, are different, but I haven't found them too bad yet. I've only been on the DC-10 for a couple of months now, so we're getting close, thank goodness. Ja, vi altså snart fremme i New York. God morgen forresten. Vi nå på tur igjen, og på vei over dammen til Amerika. Vi skal bort og besøke en del nordmenn som har bosatt seg eller oppholder seg der borte. Så hvis du blir med oss nå på God morgen Norge fremover de neste dagene, så vil du oppleve en ny nordmann til stadighet på det amerikanske kontinent. Det fest og mye decibel når det arrangeres billøp. Vanligvis kjører de på lukket bane, men i New Orleans har de stengt av noen kvartaler for å måle hestekrefter i et gateløp. Thomas i gul bil ligger som nummer 5 ut fra start. Gutten fra Lørenskog bare 20 år gammel og har kjørt fort med bil siden han som 14-åring fikk godkart av far sin. Det forholdsvis åpen, men han er litt etter din tre i teten, men det helt åpent enda. Det kan skje mye her enda. Nå kommer de igjen. Terje Ski, som selv raste rallycrossbanene i sin aktive karriere, følger av og til Thomas over dammen, og det er han som har lagt grunnlaget for sønnens fremganger. Nå var det en ny start, og det fint at den sprer det såpass det ikke blir noen situasjon her i denne chikanen. Nå gikk boss i veggen, så nå Thomas på På bekostning av sønnen til parfymeguren Hugo Boss kunne Thomas passere mål som dagens tredje mann. Ok Thomas, gratulerer med tredjeplass. Jo, takk for det. Det smakte godt det. Det var hardt her en stund, men det gikk til slutt, og det var en hard fight mellom Jackie Schechter og Jeff Boss. Er det Boss i bilen, ser du der? Nei, det er ikke Boss sin bil. Boss han krasjet ikke, men han ble stående igjen i en sving på grunn av han bremset litt for sent og kom alt for langt ut og ble stående der, tror jeg. Så du tappte ikke på at han krasjet, men at han gjorde en dårlig manøver? Altså. Han gjorde en dårlig manøver og satset vel litt fart på å komme forbi Schechter, for han måtte være foran. Og jeg var veldig fornøyd at han gjorde det, for da fikk jeg en plassering. Det smakte godt med et cruise på Mississippi River etter en solid investering mot toppen. Welcome to New Orleans. Yes. So, does he have any possibilities to make it in IndyCar or Formula One? I think you're looking at the future Norwegian Formula One champion. You know. Well, det høres lovende ut. Hva sier du til det, Thomas? Ja, det høres bra ut. Det har vært bra, det.
You're serious? No, seriously, he's got the talent. If he has, the only thing that misses for him to make it to the top level is sponsorship. He has to have the people that will back him to take him there. But he has the talent, and he has the concentration and the commitment, and he's young enough that he has time to keep getting better. But the only way to get there is you have to have people behind you. You know, if he has people behind him that want to support him, he could be a world champion. He could be a Grand Prix Formula One or IndyCar driver representing Norway. He's a fantastic driver.